Så det er innledningen til mitt foredrag. Først så vil jeg bare kort si sikre at vi er enige om og har en felles forståelse for hvordan vi forstår begrepet bærekraft. Det ble første gang definert sånn internasjonalt i Brundtland og kommisjonens rapport fra 1987. Og der definerer de bærekraftig utvikling som det å imøtekomme dagens behov uten å ødelegge mulighetene for at kommende generasjoner skal få dekket sine behov. Altså at vi mennesker som lever på jorda i dag får oppfylt våre grunnleggende behov og rettigheter og får skapt muligheter for et godt liv. Marie var inne på det. Stadig flere mennesker blir løftet ut av fattigdom. Det er veldig bra. Men samtidig finnes det grenser for hva naturen kan levere i dag, uten at det går ut over hva den kan levere i fremtiden. Det vil si at vi må ikke ta ut mer ressurser i dag enn at det er igjen til de som kommer etter oss. Og vi må ikke forurense til vann og luft og påvirke biomangfoldet på en sånn måte at det går ut over fremtidens generasjoner til og mulighet sin til å leve gode liv. Det er altså det vi forstår med bærekraft, at vi dekker dagens befolkningsbehov på en måte som ikke forringer fremtidens generasjoners mulighet til å få dekket sine behov. I det bildet så ser vi at vi i dag er oppe i en takt, og her er det mye tekst på det lysbildet jeg viser nå, og dere kan få presentasjonen min senere, så jeg skal ikke lese alt som står her, men den takten vi er oppe i dag er at vi bruker 1,7 jordklod i løpet av ett år. Og hvis vi fortsetter i den takten, så vil vi i 2050 være oppe i å bruke ressursene til 3 jordkloder i løpet av ett år. Og derfor så er det at mange av verdens land kom sammen og jobbet for å finne de 17 bærekraftsmålene som ble besluttet, og som nå jobber veldig strukturert og systematisk for at hvert land skal levere på de målene som vi alle er enige om. Og det er en fellesnevner på disse 17 bærekraftsmålene, og det er klimaendringene, og det er det vi er spesielt opptatt i dag, hvor vi ser på økonomisk aktivitet og klimaendringer. Så er det også mange andre viktige dimensjoner som går på det sosiale, med menneskerettigheter, likestilling og så videre, så det vil vi ikke dekke så mye i dag. Marie var inne på det, at investormarkedet og finansmiljøene innenfor bærekraftige business, det er i voldsom vekst, og EU har tatt en veldig offensiv tilnærming til problemstillingen. EU har satt som mål å bli verdens første klimaneutrale kontinent, og det kommer nå konkrete mål og tiltak på løpende bånd. Så her gjelder det å følge med i timen. Vi ser at det er 3 hoveddrivere for det grønne skiftet. For det første, det jeg har vært inne på nå, med at det er i ferd med å gå tomt for en del ressurser. Blant annet har geologer kartlagt alle jordens kjente forekomster av gull, sølv, kobber og så videre. Ting som er veldig viktige deler i alle våre tekniske duppeditter, som mobiler, PC-er, MR-skanner og så videre. Og helt avgjørende for at vi klarer å elektrifisere samfunnet. Innen 20 år så vil det være tomt av gull, sølv, kobber blant annet. Og det vil si at da er det ikke mer igjen, hvis vi fortsetter å ta ut, bruke og kaste. Så ressursmangel er en driver. Klimarisiko er en annen driver. Det ser vi allerede. Mange land som blir påvirket får ødelagt avlinger. Det er stormer og oversvømmelser som gjør at det nå er områder man ikke kan bo på grunn av global oppvarming. Så er det en annen viktig driver. Det er forventningene fra samfunnet og kundene. I land hvor man har hatt det her mer på agendaen i flere år, fordi at man er oppriktig bekymret, for eksempel Nederland, så ser vi at det er en veldig høy bevissthet blant landets innbyggere, og de stiller krav til både banker og myndigheter, og alle de handler av, at de har et bevisst forhold til det å drive bærekraftig. Og fremtidens kunder vil stille mye mer kritiske spørsmål til hvem de skal handle fra, og fremtidens talenter, arbeidstakerne som vi alle er opptatt av og vil ha tak i,
de vil jobbe i virksomheter som bærekraftige. Så har vi den siste, og ikke minst, lover og reguleringer. Jeg nevnte at EU jobber i full fart og med veldig konkrete og gode prosjekter. Det kommer til å komme EU-direktiver og EU-lover som vi må tilpasse oss som EU-land, og også fordi at 80% av eksporten i Norge går til EU-land, 60% av importen i Norge kommer fra EU-land. Vi har veldig, selv om ikke vi et EU-land, så har vi veldig tett sammenvevd med våre europeiske naboland, både gjennom handel og ikke minst gjennom EØS-avtalen. Så kan virksomhetene velge hva slags tilnærming de skal gjøre til det som nå skjer. Altså den, så der har vi tegnet en sånn trekant, og nederst en sånn passiv tilnærming. Det vil si at man sørger for at man rett og slett ikke bryter lover og regler. Og jeg tror at vi litt etter i Norge i forhold til en del andre land, sånn at det viktig å våkne nå, så, ellers så får jeg litt sånn der GDPR-feelingen, at det kommer noen direktiver som skal implementeres, og så blir det mye kaos her i landet. Så viktig nå å være litt fremme i skoene. En mer aktiv tilnærming, det jo å gjøre mer enn det som lovforlagt, det vil si enten gjøre mer bra for miljøet, eller gjøre mindre skade. Og det det mange norske virksomheter som allerede i gang med, og det veldig bra. Og så det øverst i pyramiden, det de som innoverer hele strategien og forretningsmodellen sin, og sier at fremover så skal vi tjene penger på en bærekraftig måte. Det forretningsmodellen vår. Og jeg tror at det vi nå snakker om, sirkulære forretningsmodeller og bærekraftige forretningsmodeller, det det vi egentlig mener med fremtidens forretningsmodeller. Det sånn vi kommer til å drive business fremover. Ja. Og snakket jeg så fort at jeg glemte å bytte lysbildet, men det var i hvert fall det som var poenget der. Og der ser vi også at det flere norske større virksomheter som virkelig har satt seg ned og jobbet veldig godt og innovert forretningsmodellen sin og tester ut nå andre forretningsmodeller ved siden av de eksisterende. Og det også store aktører som har redefinert hele strategien sin. Her et eksempel på hvordan man kan jobbe med forretningsmodellen, Business Model Canvas. For alle dere økonomer og businessfolk som, og regnskapsførere som følger med nå i dag, så vil jeg bare anbefale dere å lese boken Business Model Canvas. Den blir brukt over hele verden og også nå oversatt til norsk. En veldig fin metodikk som veldig mange har tatt i bruk for hvordan man skal jobbe med forretningsmodellen sin. Det å definere hvilke kunder vi til for, hva slags relasjon skal vi ha til de, hvilke kanaler bruker vi? Hva hovedinntektsstrømmen? Hva verdiløftet? Hva det vi skal levere til kundene våre? Kjerneaktiviteter? Hvilke ressurser bruker vi? Eventuelt samarbeidspartnere og de viktigste kostnadene. Det bildet endrer seg når vi innoverer i forretningsmodellen og lager en ny bærekraftig forretningsmodell. Så i kjernen på den sirkulære økonomien og omstillingen, det grønne skiftet. Jeg skal komme tilbake til og snakke litt mer om hva sirkulær økonomi men i det grønne skiftet så vil jeg bare nå si at vi ser tre kjernefaktorer, type key enablers, altså muliggjørere som må på plass for at det skal skje et reelt grønt skifte. For det første, det jeg nå har snakket om, det må skje en innovasjon i forretningsmodellen. Det påvirker regnskapet og økonomistyringen, og vi trenger nye finansieringsløsninger. Dagens modeller passer ikke med de nye forretningsmodellene, helt sånn sømløst, så det må skje en utvikling der også. Disse tre veldig viktige for at det skal bli lønnsomt å drive bærekraftig business, og så må det selvfølgelig skje masse. Ingeniørene må på banen, teknologer, økonomer, helse, transport, bygg, altså alle bransjer og industrier må gjøre sine ting. Men inni kjernen der så det viktig at vi klarer å lage rammebetingelser, at vi definerer økonomien vår sånn at det blir lønnsomt å drive bærekraftig. Og da vi inne på det som Marie innledet med.
Hva det vi teller og måler i dag, kontra hva vi trenger å telle og måle og rapportere i fremtiden? Det skal det jo også være en panelsamtale som går litt mer i dybden på etterpå, så jeg vil bare kort si at, og følge opp det Marie var inne på, at ja, regnskapsreglene, sånn som vi har i dag med debit og kredit, det ble etablert på midten av 1400-tallet. Så når vi kom til den industrielle revolusjonen, så ble det masseproduksjon. Og hvis vi tar på oss brillene for hvordan verden så ut da på starten av 1900-tallet, så var det få mennesker på jorden. Det var et sug etter materielle goder for å gjøre livene enklere. Det var ikke noe kunnskap om effekten av å slippe ut forurensning til luft eller vann, eller bruke av naturressursene. Man så det tvert imot naturressursene som uendelige. Og fokuset var på arbeidseffektivitet. I dag jo det skiftet til ressurseffektivitet. Men den gangen på 1900-tallet ga det selvfølgelig veldig god mening å telle og måle penger inn og ut, sånn som man hadde holdt på med da siden midten av 1400-tallet. Og så tok man også inn da råvarekostnader, arbeidskraft, energi, transport og så videre. Men alt det man da lagde systemer for å telle og måle og rapportere, det det som var inne i virksomheten, for det var det som var fokuset. Så det vi teller og måler og rapporterer i det finansielle regnskapet i dag, det det vi kaller internalitetene. Men det ingen virksomhet som lever alene isolert på en øde øy. Alle virksomheter påvirker omgivelsene rundt seg. Både klima, biomangfold, miljø og det sosiale. Så nå jo spørsmålet, og det jo der vi ser en veldig spennende utvikling i regnskapsfaget og det med rapportering. Hvordan kan vi telle og måle og rapportere også det som skjer rundt virksomhetene, eksternalitetene, sånn at når jeg som investor, eller leverandør, eller kunde, eller myndigheter evaluerer forskjellige virksomheter, så klarer jeg å sammenligne selskap A med selskap B, og jeg har hele bildet på hvordan den økonomiske aktiviteten foregår. Altså jeg har alle kostnader og inntekter, alt hva den virksomheten bidrar med av gode ting og av mindre gode ting. Og det det som viktig, fordi at det som ikke telles, det teller ikke. Og i dag så teller vi ikke påvirkning på klima og miljø. Naturen ikke gitt noen verdi. Og det nettopp disse seks kapitalene som vi må finne et system og en struktur for å telle og måle og rapportere. I det bildet så skal jeg snakke litt om sirkulær økonomi, for det har vi i Regnskap Norge engasjert oss mye i, fordi vi ser at det noe som treffer vår bransje. Og sirkulær økonomi, det løser ikke hele klimakrisen, men det løser en veldig stor del av det ved at vi tar vare på ressursene når vi har brukt de første gangen. Vi kaster de ikke, vi beholder de i økonomien, og det gjør at vi for det første får brukt ressursene flere ganger og ikke går tom. Og det andre at det så mye forurensning knyttet til å produsere i første runde klær, maskiner, biler og så videre. Så at hvis vi kan ta vare på de ressursene på en smartere måte, så sparer vi klima veldig mye. Hele 80% av det vi som forbrukere påvirker klima med utslipp, kommer fra det vi kjøper av varer. 80% av vår utslipp fra kjøp av varer. Så det vil si at vi går fra den der hvite og røde grafen til den grønne. Altså vi utvinner naturressurser, vi tillegger verdi når vi produserer produktene, og så har i dag varen høyest verdi i det vi tar den ut av butikken. Og så begynner vi å bruke produktet, og hvis det en virksomhet så det kanskje en annen maskin som vi aktiverer i balansen, og så begynner vi å avskrive, og etter 5 år så den verdi null. Og så kaster vi den. Eller det noe jeg kjøper, og så bruker jeg det, og så jeg ferdig med å bruke det, og så hiver jeg det. I den sirkulære økonomien, den grønne grafen, der utvinner vi naturressurser, og så allerede på designstadiet, så tenker vi gjennom, hvordan kan vi ta vare på denne ressursen etter første gangs bruk? Kan vi, det enkelt å reparere, bytte ut komponenter,
Kan vi modifisere det, bruke det inn i andre produkter, smelte om og resirkulere, gjenbruke, og så videre. Sånn at vi tenker på det allerede når vi lager produktet, hvordan det kan vare evig, mer eller mindre, disse naturressursene. Så da tillegger vi verdi. Det har en høy verdi når vi tar det ut av butikken og kjøper det første gangen. Men det bevarer sin verdi ved at vi holder det materialene i økonomien. Det er den sirkulære økonomien. Så det vil si, her har vi en avfallshierarki, og helt øverst så er det en 100% sirkulær verden. Og det er jo en utopi. Det går jo ikke an å tenke seg at vi ikke skal avfall i det hele tatt, for det kommer vi til å ha. Men det er veldig mange nivåer til vi kommer helt nederst, som er det å kaste det på søppeldynga. Og dere ser der at det er mange forskjellige forretningsmodeller, og mye vi kan gjøre av økonomisk aktivitet, og skape økonomisk aktivitet ved å ta vare på materialene. Og så har jeg satt på noe flagg der, og det er litt for å utfordre litt også, fordi at ja, avfall- og gjenvinningsbransjen i Norge har vært kjempeflinke. De har tatt det her med sirkulær økonomi og bærekraft veldig tidlig, og gjør masse gode tiltak når først materialene havner hos de på en gjenvinningsstasjon eller en søppeldinge. Så skjer det mye bra i dag. Men det er så mye vi kan gjøre før det til slutt havner på søppeldinga, og der har vi masse mulighet for å gjøre business og for å gjøre bra for miljøet, som vi i dag ikke har jobbet så mye med i Norge, og som jeg stor tro på at vi skal jobbe mye med fremover. Så risikoen ved å forbli i den sirkulære økonomien, det er høyere råvarepriser, selvfølgelig når det begynner å gå tomt. Det er mye avfall, miljøpåkjenning, overforbruk av landarealer, ressursknapphet, omdømme, geopolitisk. For eksempel silisium, som er en sånn ikke fornybar ressurs. Kina har veldig store mengder av silisium, og når vi kjøper produkter med det og kaster det, så sløser vi bort en mulighet til å bygge en reserve med silisium her, og Kina får da en veldig stor geopolitisk makt. Det var bare et eksempel. De sirkulære økonomiske prinsippene, det går på varighet, fornybar, gjenbruk, reparere, erstatte, oppgradere, videreutvikle, redusere materialbruken. Og mulighetene for virksomhetene når de legger om til en sirkulær forretningsmodell, er å redusere driftskostnadene. Det er i dag mye svinn tidlig i produksjonslinjen. Vi snakker mye om matsvinn for eksempel, og da har vi gjerne fokus på maten vi som forbrukere kaster. Men det er mye mat som kastes på veien fra bonden til butikken ved at det er svinn i produksjonslinjene. Og det å ettergå sin egen produksjonslinje og se hvordan kan vi sikre at vi ikke kaster så mye og sløser så mye, det gir en direkte effekt. Positiv effekt på bunnlinja. Vi får altså bedre økonomi av det. Det gir en bedre konkurransekraft, det gir produkt- og tjenesteinnovasjon, og det styrker relasjoner til kunder, ansatte og leverandører. Ja, nå er det litt sånn treget i den skiftet, så skal jeg våge meg på å trykke en gang til da. Der. Her er eksempler på norske spennende virksomheter, både etablerte og nyoppstartede virksomheter, som vi har jobbet med de siste 2-3 årene vi i Regnskap Norge. Det er Bergans, det er IKEA, det er Flokk, som er tidligere Haag-møbler, Fjong, OP, Meshcraft Looping, Parkdressen.no, Nødlysteknikk. Felles for alle disse her, enten det er etablerte som IKEA og Bergans, eller mange spennende startups, og Flokk, ikke minst, er at de nå tester ut sirkulære forretningsmodeller, og vi har jobbet sammen med de for å se hvordan kan vi skape lønnsomhet i disse forretningsmodellene. For eksempel, Bergans har testet ut i samarbeid med den norske turistforeningen, utleie av turklær. Er det sånn at du går på topptur kanskje igjen med 2 ganger i året, kan du komme til en DNT, en av disse store DNT-hyttene, leie full outfit. For du trenger ikke da alle å ha alle disse jakkene og skalljakkene og buksene hengende i skapet. Vi kan leie det når vi faktisk trenger det. IKEA tester ut mange ting tidligere, også globalt gjør de mange ting i hele produksjonslinjen sin ved å bruke resirkulerte materialer hele veien. Og ikke kaste.
de teppene dere ser, det overskuddsmateriale fra de har laget gardiner og stoff til sofaer og så videre, og i stedet for å kaste disse stoffene, så lager de tepper av det. Så det en spennende pilot i Norge, hvor de tester ut IKEA kjøper tilbake brukte møbler, setter de i stand og selger de på nytt. Fjong leier ut accessories og designkjoler, sånn at man slipper å kjøpe en dyr kjole som man kanskje bare bruker en gang, og så blir den hengende i skapet. Parkdressen tester ut, eller de bygger sin forretningsmodell på leasing av parkdress, altså det vil si at når du kommer i barnehagen med barnet ditt, så henger den parkdress der i riktig størrelse, og så bruker barnet det til den har vokst ut, og så bytter du den inn, og så får du en ny parkdress. Looping skal vi møte på slutten av dagen i dag. De leverer gjenbrukbare plastemballasje til byggebransjen. Kjempespennende eksempel. OP tar brukt plast og lager kontormøbler av det. King Coffee, de sørger for at alt er fair trade og bærekraftig, hele produksjonslinjen av kaffen, og bruker også kaffegruten når kaffen er laget. Nødlysteknikk lager sånne grønne nødlys som henger over dører i alle kontorbygg og alle offentlige bygg, som varer hele byggets levetid. Og ved at man kan bytte ut enkeltkomponenter, trenger ikke å ta ned og bytte ut hele nødlyset. Så det var bare noen eksempler på ting som skjer i Norge. Vi har oppdaget en del utfordringer. Dette skal min kollega Hans Christian Ellefsen snakke mer om etterpå. Så det hopper jeg litt sånn over nå, både utfordringene, og så skal jeg si noe om hva vi gjør. Vi har satt i gang et arbeid med å lage en nordisk standard for bærekraftsrapportering for små og mellomstore. Vi deltar på høringer på Stortinget. I januar 2019 etablerte vi, her står det, Norges første sirkulære regnskapsklynge. Vi tror det verdens første sirkulære regnskapsklynge i samarbeid med Høgskolen på Innlandet. Vi deltar i diverse europeiske prosjekter og nettverk. Blant annet vi med et prosjekt som ser på hvordan kan vi beskrive en standard og metode for verdsettelse av brukte materialer i balanseregnskapet, sett opp mot IFRS-regelverket, altså det internasjonale regnskapsregelverket. Det finnes ikke noen regnskapsregel i dag for verdsettelse av brukte materialer i balanseregnskapet. Og det gjør at oppstartsvirksomheter, sånn som OP for eksempel, som er avfall for andre, og lager en forretningsmodell ut av det, de ender i tilbakevendende diskusjon med långiver om hva som er den reelle verdien av råvarelagret, og det påvirker også verdsettelsen av hele selskapet. Ja, her har jeg med noen bilder som viser noe av arbeidet. Dere ser Prins Charles der, som Hans og jeg hilste på for snart et år siden i fjor. Han leder et internasjonalt nettverk som heter Accounting for Sustainability, som er type accounting bodies. Det er et CFO, altså finansdirektør-nettverk, og det er asset owner-nettverk, altså tre sånne nettverk. Da. Og vi er jo med i Accounting Bodies Network, og vi har månedlige møter med våre nettverksmedlemmer rundt i hele verden, og jobbe med hvordan vår bransje skal bidra med vår fagkompetanse for å sikre det grønne skiftet. Og det har vært Prins Charles sin intensjon da i hele 15 år, hvor han ser at økonomi, finans, investorer spiller en avgjørende rolle for at det faktisk skal skje et reelt grønt skifte. I midten der, den tavla som er skravert på, og bildet der hvor vi sitter på de oransje stolene, det er det prosjektet hvor vi jobber med verdsettelse av brukte materialer i balanseregnskapet. Og da sitter vi ulike fagdisipliner fra økonomi, finans, marked, ingeniør og så videre rundt bordet. Og kommer våre perspektiver, og ingeniøren er jo selvfølgelig opptatt av å følge materialstrømmen. Og økonomen og regnskap, vi følger jo pengene, ikke sant? Og så sammen så finner vi en metode som kan være forståelig og som alle kan bli enige om. Nede i det store runde eller bordet hvor vi sitter rundt i en hestesko, det er den sirkulære regnskapsklyngen, hvor vi da har samlet våre fageksperter innenfor regnskap, skatt og avgift, sammen med Høgskolen på Innlandet sine forskere og professorer innenfor de samme fagområdene, og også virksomhetsstyring og forretningsmodellutvikling. Og så har vi med oss praktikerne, som er våre medlemsvirksomheter. Det er 5-6 regnskapsvirksomheter med.
Og så jobber vi konkret med bedrift for bedrift, det lysbildet jeg viste i sted med disse med Bergans og Flokk og så videre. Og så ser vi på hva utfordringene de står oppi, hvordan kan vi løse det innenfor dagens regelverk. Og så peker vi også på hvor regelverket til hinder for å etablere en lønnsom sirkulær forretningsmodell. Og det her kommer Hans tilbake til, og looping jo et av eksemplene etterpå. Som følge av dette arbeidet her, så ble det tydelig for oss og våre søsterforeninger i Sverige, Finland og Danmark at vi trenger noe mer verktøy i denne verktøykassa. Regnskapsloven paragraf 3-3c i dag regulerer ikke-finansiell rapportering, og Finanstilsynet har jo nylig gjort en kartlegging av hvordan det står til med den ikke-finansielle rapporteringen. Og det var jo litt blandet resultater der, og de har gitt en tydelig beskjed om at de vil holde mer øye på dette fremover. Og det jo et tidsspørsmål for også de små må begynne å rapportere på dette. Derfor, i stedet for å sitte og vente til det kommer et EU-direktiv eller noen lover og regler som blir tredd ned over hodet på oss, så har Regnskap Norge i samarbeid med våre da nordiske søsterforeninger satt i gang et prosjekt som støttet av Nordic Innovation, hvor vi nå utvikler en nordisk standard for bærekraftsrapportering for små og mellomstore virksomheter. Og ambisjonen da jo å lage et verktøy som gjør at det blir praktisk mulig for de små å rapportere på noen sånne objektive kriterier som gir en høy verdi for brukerne av informasjonen, sånn at de kan sammenligne, det er mulig å sammenligne selskap A med selskap B. Så primærmålgruppen jo regnskapsføreren som får et nytt verktøy i verktøykassa for å hjelpe kundene sine til å synliggjøre hvor bærekraftig de er. Og så vil jo det bli brukt av alle, vi håper da, alle små og mellomstore virksomheter i Norden, når de møter disse kravene, for eksempel i offentlige anskaffelsesprosesser. Flere og flere kommuner setter jo nå konkrete klimamål, og vil da sette krav til de som skal levere varer og tjenester til kommunene. Det et eksempel. Et annet eksempel jo de store virksomhetene, sånn som for eksempel Orkla, Norgesgruppen, ASKO og så videre, som har satt seg tøffe klima- og bærekraftsmål. De rydder opp i hele sin verdikjede og hvordan de gjør businessen sin. Og så stiller de også krav til underleverandøren, som de små og mellomstore virksomhetene veldig ofte, til at de også må være bærekraftige, for de tar med leverandørene sine inn i det totale regnestykket. Så derfor kommer pushen både fra reguleringer og myndigheter, offentlige anskaffelser og også store kunder, som vil kreve dette av de mindre underleverandørene sine. Og så det jo selvfølgelig et stort investormiljø, som nå jeg skal ikke si desperate, men de veldig famlende etter å finne noen gode kriterier til å evaluere virksomheter de skal investere i. For i dag så det GRI, Task Force, SASB og så videre, de store internasjonale standardene, de passer ikke for de små, og det heller ikke, man har heller ikke blitt enige om én standard, så det veldig vanskelig å sammenligne de ulike selskapene, sånn som vi kan gjøre med det finansielle regnskapet. Så det jo kongstanken, at vi på samme måte som vi utviklet den finansielle rapporteringen, klarer å utvikle parametre og metoder, også for å rapportere på den ikke-finansielle informasjonen. Her teamet som jobber, og vi vil nå fremover også involvere flere medlemsvirksomheter og andre interessenter inn i prosjektet. Og dette tenker vi møter på en veldig god måte. Timingen veldig god. Det møter de nye forventningene markedet kundene har til regnskapsførerne. Regnskapsbransjen i Norge leverer tjenester til 400 000 små og mellomstore virksomheter. Det vil si at 70% av norsk næringsliv bruker en ekstern regnskapsfører. Og i takt med det digitale skiftet og nå det grønne skiftet, så endrer forventningene til regnskapsføreren seg. Det ikke lenger nok at man bare har riktig informasjon til rett tid, det tar man for gitt. Nå forventer vi at regnskapsføreren skal levere et kontinuerlig oppdatert regnskap, være proaktiv, ligge i forkant, ha kompetanse til å se utover tallene, til å kunne tolke kundens virksomhet i en kontekst, hva som skjer i verden rundt det,
og til å være med og være sparringspartner for å se på fremtidig utvikling. Og økonomi og økonomistyring, det handler i stor grad om kommunikasjon, så sentrale egenskaper og kompetanser som blir viktig for vår bransje fremover, er nettopp det å kunne samhandle, kunne formidle på en forståelig måte den informasjonen vi som tallmennesker leser ut av tallene, kunne tolke det i en kontekst og være sparringspartner. Vi tenker ikke at regnskapsbransjen skal bli de nye miljødetektivene eller blekkulfene som løper rundt og passer på, men det er viktig for vår bransje å forstå hva er dette her, hva er sirkulærøkonomi, hva vil det si å drive en bærekraftig virksomhet for å forstå hva kundene deres nå fremover vil være opptatt av og forsøke å få til. Og gjennom det bli en viktig sparringspartner og en ressurs for kundene sine. Og det skal vi få et nydelig eksempel på senere i dag. Og her er bare noen, det jeg skal avslutte med, noen ord om den sirkulære regnskapsklyngen. Vi kommer med egen nettside. Ja, det glemte jeg å si på den nordiske standarden. Det ser dere øverst her, www.nsrs.eu. Der kan dere gå inn. De er ikke helt ferdige nettsidene, men der legger vi nå kontinuerlig ut informasjon om denne nye nordiske standarden, så det går an å følge prosjektet der, og også melde seg på hvis man har lyst til å bidra og være involvert på en eller annen måte. Skal vi se om jeg klarer å bla til der. Nei, og en for langt. Den sirkulære regnskapsklyngen, det er som jeg nevnte, vi har med regnskapsførere, våre fagpersoner og Høgskolen på Innlandet. Vi har nå jobbet gjennom mange spennende caser, og vi følger en struktur, og vi lager en rapport tilbake til bedriftene. Så vi har nå mye data og mye kartlagt hva som er utfordringene og forslag til løsninger. Så det neste vi skal gjøre i gang med nå i 2021 er å lage en fagbok med nettopp ta økonomi og regnskapets perspektiv inn på sirkulær økonomi og bærekraftige forretningsmodeller. Så kommer det, vi har laget et nettkurs, det finner dere inne på Regnskap Norge sine nettsider. Det er åpent for alle, og rabatt for medlemmer selvfølgelig. Vi kommer med et sertifiseringsprogram i 2021, og vi har også ambisjoner om å lage mer verktøy både for regnskapsførerne, også for bedriftene som vil starte opp og teste ut sirkulære forretningsmodeller, og synliggjøre de som er sertifiserte rådgivere, hvor man kan finne de. Så jobber vi jo mot myndighetene, det gjør vi jo, har vi jo alltid gjort, med næringspolitiske saker og er høringsinstans. Og vi bruker også disse arenaene til å løfte frem problemstillinger der vi ser at regelverket er til hinder for å lykkes med lønnsomme sirkulære forretningsmodeller. Og så kommer vi med forslag til løsning. Det er ikke nok å peke på problemene, vi må jo også bruke vår fagkompetanse til å foreslå løsninger. Og så er det også mye oppmerksomhet fra internasjonale miljøer, både på den nordiske standarden, mange som er interessert i å følge med på den, og også på det arbeidet vi jobber i regnskapsklyngen, og vi blir stadig oppfordret til å legge ut mer på engelsk, så det jobber vi med, og det kommer en egen nettside for regnskapsklyngen rett rundt hjørnet. Senere i dag skal vi møte Looping, som er et eksempel hvor Lars Petter Gjermundsen i De Witt, han er med i den sirkulære regnskapsklyngen. Looping er en av bedriftene vi har jobbet med, og når de har blitt koblet sammen, så har de fått hjelp mer konkret også rett inn i businessen, fordi vi i regnskapsklyngen, vi møtes jo 5-6 ganger i året, men det klyngearbeidet tar jo sin tid, og Looping hadde ikke tid til å vente på det, så derfor har det blitt en leveranse som De Witt gjør inn til Looping nå med å hjelpe de å lykkes med deres forretningsmodell. Så det blir spennende å høre om etterpå i dag. Det var det. Og hvis du nå kjenner at det her var interessant, hvordan er det nå med den økonomien og hvordan vi tolker og forstår verden rundt det rammeverk vi har bygget i dag? Det er mye jeg har reflektert på, for jeg er gammel revisor. Det var mange ting jeg lærte da jeg var student som med tilbud og etterspørselskurver og så videre, verdsettelsesmodeller, som jeg mer eller mindre tok for gitt. Men dette er jo ikke noe som er hogget i stein. Dette er jo skapt av mennesker og utviklet gjennom årtier.
Og nå har vi ny kompetanse, vi vet mye mer om klimarisiko og så videre. Så nå må vi gå inn i modellen og se hvordan skal vi videreutvikle disse videre. Og hvis du kjenner at det har du lyst til å høre mer om, så vil jeg bare kort nevne at professor Per Espen Stoknes på BI har kommet med en ny bok i disse dager som heter Grønn vekst, hvor han nettopp tar opp hvordan er det vi forstår dette rammeverket, hvordan definerer vi vekst. Og det blir en lansering og et bokbad på BI 6. oktober, så det går an å følge med på. Så håper jeg dere får en fortsatt fin konferanse. Det blir mange spennende innlegg og diskusjoner fremover. Og så vil jeg takke for meg nå.